Jeg skal først og fremst takk for at dere kom. Det kommer til å være noen av disse slidene her som har engelsk tekst. Jeg skal snakke på norsk, men jeg håper dere kan unnskylde noe av den engelske teksten som kommer. Jeg skal, som det ble sagt her, snakke om livet i mørket og det vi har funnet de siste årene. Men jeg skal først si et par ord om det arktiske økosystemet, hvordan det henger sammen og hva som karakteriserer arktiske økosystemer. For det første så er arktiske økosystemer, de er regulert av lys. Lys og is. Isen er en faktor som i stor grad regulerer lysnivået i vannet under. Og det at vi har midnattssol her oppe, det gir opphav til det vi kaller den arktiske våroppblomstringen. Når isen ligger på fjordene, eller i Barentshavet, eller i Polhavet, så forhindrer den lyset å trenge ned i dypet. Når isen smelter, trekker seg tilbake, så etterlater den seg et åpent hav i midnattssol som begynner å syde av liv. Produksjonen blomstrer, og du får det vi kaller for en arktisk våroppblomstring. Men det som kjennetegner den arktiske våroppblomstringen, det er at jo lenger nord du kommer, jo senere på våren, faktisk sommeren og høsten, foregår denne våroppblomstringen. Og denne våroppblomstringen, den gir opphav til det sannsynligvis mange av dere har hørt blitt omtalt som korte næringskjeder i Arktis. At Arktis er karakterisert av korte næringskjeder. Mest sannsynligvis er det ikke tilfelle. Du finner ikke kortere næringskjeder i Arktis enn andre steder. Men det vi finner er mer direkte næringskjeder. Du har færre viktige arter som medfører en mer direkte og rask overføring av energi fra de laveste, det vi kaller for trofiske nivåer, altså de som driver med fotosyntese, alger, planter, og opp i næringskjeden. Og den direkte overføringen av energi er det som gir opphav til på 1600-tallet så var det en voldsom hvalfangst på Svalbard. Spesielt grønlandshval var veldig vanlig der. I dag så ser vi dette her, resultatet av det er alle disse sjøfuglene som vi har på Svalbard. Her er alkekongen, den mest tallrike fuglen på Svalbard. De kommer alle sammen nord til Arktis for å spise på denne voldsomme oppblomstringen og den mengden energi som forekommer i systemet i et relativt smalt tidsvindu. Hvalene finnes ikke lenger. Sjøfuglene har i stor grad tatt over, og de er i dag de mest dominerende rovdyrene i systemet. Og den klassiske forståelsen er jo da på bakgrunn av dette at lys er det viktige, og det er i den lyse årstiden at de fleste prosesser foregår. Mens mørket, polarnatta, stort sett er øde, den er bare mørk, rett og slett. Og dette er da hvordan de som regel på en måte tegner eller forklarer årssammenhengene, årssyklusen i Arktis. Med den lyse årstiden i midten, hvor polarnatta henger på sidene, og det er her fokuset ligger. Før jeg går videre, skal jeg bare fortelle en liten historie. For ikke så veldig mange år siden, i 2012, så skulle vi ha et forskningstokt opp til Svalbard med forskningsbåten vår, Helmer Hansen. Og vi skulle opp til Svalbard for å se på denne perioden her. Helt på slutten av denne produktive perioden. Nå viste det at båten måtte på verksted, så vi kom oss ikke til Svalbard i oktober-november. Vi måtte vente til januar. Og det var egentlig bare flaks, men det ga oss en fantastisk mulighet til å komme inn i den virkelig mørke polarnatta i det høye nord. Det vi gjorde da, vi hadde tidligere observert noen sjøfugl i fjordene på Svalbard i mørketiden.
Men vi gikk ut i en liten gummibåt, midtfjords på nordsiden av Svalbard, en fjord som heter Ripfjorden, i begynnelsen av januar. Da var det virkelig stupmørkt. Vi begynte å skulle se etter sjøfugl, men det vi egentlig endte opp med var å se på det enorme livet som foregikk rett under oss. For under oss var det som et sånt kosmos av blågrønt lys med organismer i alle størrelser og former som bevegde seg i et tredimensjonalt matrix av næring og vann. Og det vi faktisk så, det er jo litt vanskelig å ta bilde av, men her har vi et bilde av det som kalles for Morild. Det er et bilde tatt i sjøis utenfor Longyearbyen i Adventfjorden. Og dere ser disse, her er de veldig blå, de har egentlig litt mer blågrønt skjær i naturen. Men det er organismer som produserer lys. I dette tilfellet her så er det små dinoflagellater, små encellede organismer, som lever i isen. Og når isen beveger seg på seg, da de blir påvirket, så produserer de lys. Og der og da, når vi da satt i denne båten, og vi så dette fantastiske spektaklet under oss, der og da bestemte vi oss for at dette må vi undersøke nærmere. Her er noe som foregår, noe vi ikke kjenner til. Dette må vi prøve å forstå. Og for meg så er dette da starten på det som de siste årene har utviklet seg til å bli et ganske intensivt og veldig omfattende arbeid, som jeg skal nå presentere for dere her i dag. Og for å komme tilbake til dette her med mørket, jeg sa at vi tidligere tenkte bare at polarnatta er bare mørk. Mørket er mørkt. Men det er jo ikke tilfelle, og for de av oss som bor her i Tromsø, så kjenner vi jo mørketiden her i Tromsø. Sola er under horisonten, men det er allikevel relativt lyst, midtvinters. Dette er et bilde tatt ombord på Helme Hansen på vei inn til Tromsø. Og dette er sånn mørketiden ser ut, omtrent mellom polarsirkelen opp til rundt 72 grader nord. Går vi lenger nord, kommer vi opp til Svalbard, så ser det sånn ut midt på dagen. Dette her kalles Civil Twilight, og det heter Civil Polar Night. Vi har egentlig ikke noen norsk ord for det. På engelsk deler de da det inn i flere kategorier. Og det er først når du kommer nord for 78-79 grader nord, mot 80 på nordsiden av Svalbard, at det ser sånn ut. Der er det, i hvert fall for det menneskelige øyet, stupmørkt. Så alle disse bildene her, de er tatt ombord på forskningsfartøyet vårt. Når vi gikk, det var da fra 2012, når vi gikk fra Ripfjorden midten av januar, ned til Tromsø. Så de er tatt midt på dagen klokka 12 fra styrehuset, innenfor et tidsvindu av 4-5 dager. Så jeg håper dere kan være enige med meg at mørketid er ikke bare mørketid. Det er veldig avhengig av hvor i Arktis vi befinner oss. Så jo lenger nord vi kommer, jo mørkere er det. Vi sier at the black circle becomes darker at high latitudes. Og det som er litt viktig å bite seg merke her, det er disse mørke sirklene, de representerer ikke bare mørke som sådan, men de representerer også kunnskapshull. Og jo lenger nord vi kommer, jo større og viktigere blir disse kunnskapshullene om polarnatta. Og hvis dere ser nøye etter den virkelig mørke sirkelen her, det som kalles nautical polar night, som virkelig er helt stupmørkt, det dekker stort sett Polhavet, nordsiden av Svalbard og nordover, som faktisk er det minst kjente området vi har på denne planeten. Si et par ord om lys. Dette her er et Old Sky-kamera som vi har satt på kaia i Ny-Ålesund, midtvinters. Her nede så kan dere skimte sollyset bak horisonten. Dette er litt ute i januar, så her begynner lyset å komme fram. I tillegg så har vi nordlys på himmelen. Nordlys er lys som kan faktisk påvirke livet i havet og organismer. For nordlys, på grunn av jordaksens helning, har en 24-timers syklus. Og den skifter i farge. Det er bare at vi ser det ikke her
når det er relativt lys på dagen. Men dagnordlys har en noe annen fargesammensetning enn nattnordlys, noe som gjør at det kan være med på å styre prosesser i naturen. Men enda viktigere, og jo lenger nord man kommer, jo mørkere mørketiden blir, jo viktigere blir også månelyset. Ikke bare fordi omgivelsene rundt blir mørkere, men også fordi, og dette er noe jeg ikke var klar over før vi virkelig begynte å sette oss inn i dette her, men også fordi månen får en helt, helt spesiell syklus på høye breddegrader. Og der er det sånn at når månen er ny, så vil den sirkulere 24 timer i døgnet under horisonten. Når den er full, så sirkulerer den 24 timer i døgnet over horisonten. Og det er bare i de periodene her hvor den vokser eller minker, at høyden vil gå over og under horisonten, sånn som vi kjenner lenge sør. Så dette her skaper et helt, helt unikt lysklima som du ikke finner maken til noe annet sted i det marine miljøet. Ikke engang i Antarktis. Antarktis er et kontinent omgitt av vann. Arktis er et hav omgitt av land. Så det marine Arktis på høye breddegrader er veldig forskjellig fra Antarktis. Og dette lysklimaet her, hvor du har disse månedagene og månenettene i mørketiden, det skaper et helt, helt unikt lysklima som faktisk påvirker organismer i veldig stor grad. Jeg skal komme litt tilbake til akkurat det. Men da bare for å oppsummere den på en måte generelle, klassiske forståelsen. I polarnatta så har vi alltid tenkt at de organismene som kan, de forsvinner. Tenk på sjøfugl som flyr ned, fisk, svømmer sørover. De som ikke kan forsvinne, de migrerer ned i dypet og skrur av bryteren og venter på at lyset skal komme tilbake. Det har vært den klassiske forståelsen av polarnatt i arktiske strøk. Jeg skal her nå gå gjennom noen resultater som dette ble faktisk publisert for nøyaktig en uke siden, så det er rimelig ferskt. Og det er resultatet av da spesielt to veldig store feltkampanjer som vi har hatt i Ny-Ålesund. Her ser dere Svalbard. Her er Svalbard forstørret. Kongsfjorden, det ligger på vestkysten av Svalbard. Kongsfjorden er en fjord. Den peker mot vest. Den er veldig påvirket av det atlanterhavsvannet som kommer nordover, det som vi kjenner som Golfstrømmen. Her i nord så kaller vi det for Vestbispergenstrømmen. Eller der i nord, rundt Svalbard. Varmt atlanterhavsvann som trenger inn i fjorden, og som påvirker systemet generelt. De siste 10 årene så har faktisk Kongsfjorden vært isfri. Siste virkelig isvinteren på Svalbard, på vestkysten, det var vinteren 2004-2005. Etter det så har fjordene her på vestsiden, Isfjorden hvor Longyearbyen er, Kongsfjorden hvor Ny-Ålesund er, stort sett vært åpne. Og hadde det ikke vært for det, så hadde ikke vi hatt mulighet til å gjennomføre disse studiene her. Hadde fjorden vært dekket av 1 meter tjukk is, så hadde ikke vi hatt tilgang på å gjennomføre det vi har gjort. Men vi var i Kongsfjorden i januar 2014 og januar 2015. Vi var til sammen mer enn 100 forskere og studenter. Kombinerte flere forskningsprosjekter og kurs, både UNIS-kurs og UiT-kurs. Så vi var virkelig en stor gruppe studenter og forskere som brukte både båter og undervannsroboter, og vi dykket og vi tok prøver på både tradisjonelt og mer innovativt måte, inklusive her, jeg som prøver å sette ut en undervannsrobot, en ser det som en torpedo som vi kan programmere, og så forsvinner den ut i mørket, ut i dypet, og gjør målinger på et fastsatt mønster. Som sagt, vi var en stor gruppe forskere og studenter som var der. Her prøvde vi for første gang å ta et helhetlig bilde og se på hvordan
økosystemet som helhet fungerer i mørketiden. Jeg skal først bare vise dette bildet, som jeg pleier veldig ofte å vise til mine studenter, fordi jeg synes det gir et veldig, har en veldig godt budskap. Her ser dere to datasett, og tror kanskje vi kan være enige om at det ser ut til å være en sammenheng mellom de to. Noe skjer her, skjer ikke der, men det skjer her. Ingenting her, masse her, når det ikke skjer noe der, og ingenting der. Det dette her er, antallet kjernefysiske prøvesprengninger på jorda. Underjordiske kjernefysiske prøvesprengninger. Og dette her, det er antall jordskjelv som måler mer enn 8,4 på Richter-skala. Og det ser jo åpenbart ut å være en viss sammenheng her. Men poenget mitt er ikke å begynne å diskutere etikk rundt atombomber og så videre. Poenget er mer at ofte så har ting, det har flere fasetter. Det er viktig å snu på steiner og se på undersiden, prøve å se ting i andre sammenhenger, i andre perspektiver. Så det jeg nå skal prøve å vise dere, det er på en måte da, der står det the nuclear perspective, det kjernefysiske perspektivet av hvordan systemet i polarnatta fungerer. Hvor vi har sett bort fra denne klassiske forståelsen og prøver å studere helheten i systemet, og vi brukte da Kongsfjorden som modellsystem. For det første, det vi så, var at de frittlevende små organismene vi kaller for dyreplankton, zooplankton, de hadde ikke aggregert nede ved bunnen. Snarere tvert imot, de var fordelt gjennom hele vannmassene. Her ser du to plott. Dette plottet her, det viser det som vi på norsk kaller for rauåte eller ishavsåte, som dere ser ikke har trukket ned til bunnen. Og ikke bare, er de fordelt i vannmassene, men dere ser de forskjellige fargene her, det indikerer forskjellige livsstadier. Så det vi fant, og det vi ser i midten av mørketiden, er at både voksne og enda viktigere, de små juvenile, unge stadiene, de er spredd utover hele vannmassene. Dette er mindre dyreplankton, som regel fra 2 millimeter og mindre. I antall så er dette her de mest tallrike organismene i de frie vannmassene. Hvis du ser i vekt, i biomasse, så er det ishavsåte og rauåte som er det viktigste. Men her ser vi da faktisk et motsatt bilde. Ikke bare er de spredd utover hele vannmassene som disse, her ser vi en aggregering i overflaten. En aggregering i overflaten av enda viktigere av spesielt de små juvenile, altså de unge livsstadiene. Vi skal komme tilbake til det, for det er faktisk et ganske viktig poeng. Som ser ut til å aggregere oppe. Motsatt av hva vi hele tiden har tenkt og trodd. Her, det er et bilde som vi har fått ved å bruke et ekkolodd. En type ekkolodd som vi har satt ut og stått på bunn og sett oppover. Du sto ute i cirka en uke. Og det dere ser, for det første så ser vi at det er stor aktivitet. Det er ikke et stabilt, jevnt fargemønster. Jo varmere fargene er her, jo mer organismer er det i vannmassene. Et ekkolodd fungerer på den måten at det sender ut små lydsignaler, og det lytter til ekkoet. Så jo mer og jo større organismer som er i vannmassene over dette ekkoloddet, jo sterkere blir det ekkoet. Så på en måte så er det et blindt instrument. Det detekterer og observerer bare antallet eller størrelsen på de organismene som til enhver tid befinner seg i denne lydsøylen over instrumentet. Men det som er poenget her er at det er høyst varierende over tid. Og hvis vi hadde sett veldig nøye etter, så hadde vi sett at spesielt de tre siste dagene av den tidsserien her, så skjer det noe akkurat rundt
noon, klokka 12 på dagen. Akkurat rundt klokka 12 så vil de fleste av disse organismene trekke ut av de øvre 50 meterne. Kanskje bare for så lite som en time før de migrerer opp igjen. Det dere ikke ser her, eller hva dere ser først, ser dere den horisontale linja som går midt i dette bildet her, det er ikke biologi, det er ikke noen organismer, det er en sedimentfelle. En stor felle, den har en åpning på ca. 1 kvadratmeter, som vi har satt midt i vannsøylen, og som samler organismer, eller partikler og organismer som aktivt eller passivt beveger seg ned. I kopper som sto og samlet i 6 timer av gangen. Og den øverste figuren her, det er fecal pellets, altså dritt fra krill. Og enda lenger ned så er det fra larvaceer, hvor vi også har telt hvor mye dritt som er fra akkurat den gruppa. Og hvis du har dritt i vannmassene her, midt i vannsøylen, så må du også ha noen som driter ovenfor. Og er det noen som driter ovenfor, så betyr også det at de er aktive. Og det mønstret som vi hadde sett her nede, ville indikert at du har en veldig stor forskjell i aktivitet dag og natt gjennom denne 6-dagersperioden. Vi har også sett på studert fisk. Jeg har nevnt Helme Hansen noen ganger, det er forskningsfartøyet vårt. Det er en gammel tråler, så vi bruker en bunntrål, så vi kan studere fiskesamfunnet i Kongsfjorden. Og det vi har gjort, vi har sett på her, har vi tatt med data fra torsk, hyse, polartorsk og sild. Silla, som er den sørligste av disse her, hadde stort sett generelt tomme mager. Men både polartorsk, torsk og hyse hadde stort sett fulle mager. Midtvinters, på dypet, i mørket. Nå skal det sies at for akkurat fisk så har de et sidelinjeorgan. Så akkurat hvordan de er i stand til å finne mat, de trenger ikke nødvendigvis å bruke øynene. De kan også bruke andre sanser for å finne maten sin. Men allikevel, i den mørkeste mørketiden, både torsk, hyse og polartorsk hadde stort sett fulle mager. Vi har sett på det vi kaller for respirasjon eller metabolisme, energiomsetning, i både frittlevende samfunn og bunnsamfunn. Og det vi så var faktisk veldig overraskende og veldig spennende, spesielt for dyreplanktonene i de frie vannmassene, så hadde de en energiomsetning som var høyere per vektenhet og temperaturkontrollert enn hva vi kan se på sommer og høst. For de organismene som lever i bunnen, i bunnsedimentet, så var nivået helt likt. Det var ingen årssyklus i energiomsetning. De vokste like mye, de hadde den samme energioppsetningen gjennom hele året. Men som sagt, det dyreplanktonet som vi fant i de frie vannmassene, de oppviste faktisk en høyere energiomsetning i mørketiden. Sannsynligvis så henger det sammen med det vi har også funnet om reproduksjon, forekomst av larver og juvenile stadier i mørket, skal jeg komme tilbake til. En annen ting som var veldig overraskende, og som vi egentlig ikke har helt begreper på, det er de målingene vi har gjort av haneskjell. Vi har satt ut noen utenfor Gamlekaia i Ny-Ålesund, for de av dere som kjenner Ny-Ålesund. For øvrig der hvor i Orions belte, det som skulle være Grønland, det var Gamlekaia i Ny-Ålesund. Der hvor Sandy Hook kom inn. Der har vi satt ut noen bur med haneskjell, og vi har påmontert dem noen sensorer. Disse sensorene er egentlig der for å se på aktivitet. Vi kaller det for talking clams, altså vi kan se hvordan skallene åpnes og lukkes. Men som et biprodukt av det, så kan vi da også se på
den minimumavstand mellom de to sensorene. Og den minimumavstanden vil jo da være ekvivalent med vekst. Så etter hvert som den minimumavstanden vokser, så vokser også skjellet. Og det vi har sett er at disse haneskjellene, de fortsatte å vokse kontinuerlig gjennom hele vinteren. Og ingen sånn utflating av vekst, og så vokser det mye om våren. De har en helt jevn vekstkurve gjennom hele året. Og det er et, i og for seg et, du kan spørre hva, men hvorfor er det så viktig? Skjell, forskjellige muslinger, de brukes veldig ofte i miljøundersøkelser og klimaforskning, hvor vi ser på vekstsoner, for de gir disse åringene. Så du kan se for dere et haneskjell eller et kamskjell, så kan du tenke dere disse stripene som går over. Det er vekstsoner, åringer. Men når disse nå vokser kontinuerlig gjennom hele vinteren, så betyr det at vi ikke direkte kan bruke disse åringene som en indikasjon på vekst om høsten. Vi må også tenke at dette er vekst som har kommet gjennom vinteren, og at åringene kanskje er mer et resultat av forskjellig næring enn endring i veksthastighet. Vi har sett på biodiversitet. Vi så på i tareskogen. Vi så både på organismer som lever på bladene av stortare, og innimellom. Tare har ikke røtter, det heter haptera på latin, men de er holdt fast, så de brukes til å... De tar ikke opp næring som røtter på en plante, brukes bare for å holde algene fast i bakken. Så vi så på organismer som da vokser inni og rundt denne hapteraen, og på bladene til stortare. Og det vi så var også veldig overraskende og spennende, for det vi kunne observere var at både antall arter, som vi her har kalt biodiversitet, og antall individer var mye, mye høyere i januar enn i de andre månedene som vi undersøkte. Og det at du har veldig mange flere individer, det kan nok komme av at flere av de artene som vi har observert, de bruker nettopp mørketiden og tareskogen som en yngleplass. Så de frigjør egg og larver som sitter da og vokser på taren. Men poenget her er at det var ikke bare flere individer. Det var veldig mange flere individer. Men vi fant også mange flere arter i januar enn i, vi undersøkte også i mai, juli, august og oktober. Vi fant det som kalles for planteplankton, det vil si de algene som lever i de frie vannmassene, de som stort sett står for den viktigste delen av primærproduksjonen, eller våroppblomstringen som vi har begynt å snakke om. Vi fant de i vannmassene, i de øvre lagene. Det var for lite lys til at de kunne produsere eller gjøre fotosyntese. Men når vi tok disse algene rett inn på laboratoriet og utsatte dem for lysnivåer som du finner naturlig i Kongsfjorden bare 2-3 uker senere, tidlig i februar, så begynte de å produsere med en gang. Så de var påskrudd og bare ventet på at lys skulle komme tilbake så de kunne begynne å produsere. Så ikke noe, de var ikke i noe ventemodus eller hvilemodus, de var fullt ut påskrudd. Vi gjorde også målinger, jeg nevnte disse talking clams, hvor vi så på aktivitetsnivå på haneskjell. Vi har også brukt disse akustiske dataene for å se på døgnrytmer. Og det vi fant var at både dyreplanktene i vannmassene og haneskjellene på bunnen, de opprettholdt en 24-timers døgnsyklus gjennom hele polarnatta. Vi har jo alle sammen biologiske klokker. Sikkert mange av dere som våkner før vekkerklokka deres ringer om morgenen, i hvert fall jeg.
vi har biologiske klokker, vi klarer å sense tid på et eller annet vis. Men hvis vi ikke har en stimulus som på en måte justerer disse klokkene, så har disse klokkene en tendens til å begynne å drifte ganske mye. Så det som da er spennende og interessant her, er at disse organismene, de er i stand til å opprettholde disse biologiske klokkene i et 24-timers modus gjennom hele mørketiden. På Svalbard, det er i Kongsfjorden, så varer mørketiden i cirka 4 måneder. Det er ganske lang tid hvis ikke de er i stand til å detektere lys på et eller annet nivå. Derfor jeg også nevnte dette med nordlys. Det kan faktisk være med på å opprettholde den sånn 24-timers syklus for enkle av disse organismene. Og så kom det som for meg var det mest billedlige i hvert fall, og som illustrerer hele det jeg nå snakker om, det systemet som er i full operasjon. Og det er de sjøfuglene vi ser i mørketiden. Nå sier ikke jeg at sjøfugl ikke migrerer, for det gjør de jo selvfølgelig. Men hvis man først begynner å undersøke i fjordene på Svalbard, så er det mye, mye mer sjøfugl der enn hva vi noen gang har trodd før. Og man kunne på en måte tenke seg at de fuglene, der er en polarlomvi for øvrig, de fuglene du finner i mørketiden på Svalbard, at det er individer som er svake, de har ikke klart turen nedover, de blir igjen og er i ferd med å dø. Men faktum er at de er feitere enn de vi ser lenge sør. De ser ut til å være i kjempegod form, og de har mager som er proppfull av mat. Akkurat det individet der, av polarlomvi, hadde ikke mindre enn 214 krill i magen. 214 krill som var fanget, som var omtrent på samme nedbrytningsstadie. Så denne fuglen hadde sannsynligvis brukt det lille, lille lyset som var tilgjengelig midt på dagen til å klare å finne denne føden. Eller den har brukt biologisk produsert lys, som vi begynte å snakke om helt til å begynne med. Morild. Det vet vi ikke, men vi finner sjøfugl der, og de sjøfuglene vi finner, de er stort sett i veldig god form, og de finner mat. Det er ikke bare polarlommen vi finner alkekonger, vi finner teist, havhest, krykje, polarmåse. Så totalt sett så ser vi et system som er i full modus og veldig, veldig forskjellig fra det systemet vi trodde eksisterte. Nærmere slutten, jeg skal bare oppsummere litt her nå av det vi nå har lært gjennom de siste vinterne. Vi finner dyreplankton som ikke bare er aktive i vannmassene, men som opprettholder en 24-timers døgnsyklus, og som på et eller annet vis er i stand til å detektere det lyset, de lyshildene som finnes, om det er nordlys, eller om det er... Vi vet faktisk også, jeg glemte å si, at... Jeg begynte jo å snakke om månelys. Jeg viste dere disse spesielle syklusene med en månedag og månenatt. Det som er veldig spennende, og som vi holder på å analysere nå, det er det mønstret som fremkommer under fullmåne. Jeg har tatt med et bilde av en varulv her, fordi i et sånt lite tidsvindu, 3-4 dager før og 3-4 dager etter fullmåne, så ser vi faktisk at døgnrytmen til de aller fleste frittlevende organismene, den endres radikalt og går over på en månesyklus. Så de blir til varulver i natta. Og dette er noe som kun skjer i de 2 mørkeste månedene av polarnatta. Vi har målinger fra faktisk hele Arktis, inklusive Nordpolen. Og vi ser det samme mønstret over hele linja. Så i noen få uker, i 2 måneder av året, i hvert fall på Svalbard, litt lenger nord, så kan det faktisk være også 4 fullmåner, men i Kongsfjorden så er det de fullmånene som er i de 2 mørkeste månedene, der
endrer hele systemet karakter, og de reagerer på månelys, og de får en døgnrytme som er fullt og helt styrt av månelyset. Vi finner sjøfugl, som jeg har snakket litt om nå. Dette er en teist, i stedet står det en polarlomvi. Vi vet at de er der. Vi har veldig lite kontroll på hvor mange som er der. Det er mørkt, så det er veldig vanskelig å få en oversikt over det. Men etter å ha vært der noen år, og prøve ofte å legge oss litt ut på fjorden, prøve å skru alt lys, motor og alt, så kan man høre ganske mye. Og det vi hører er, en ting er vi hører havhesten som flyr, så det er ganske mye havhest som er der. Men det jeg synes er enda mer spennende er alkekongene. Alkekongene, de er jo på våren, jeg vet ikke om noen av dere har vært på Svalbard, det er et fantastisk lyd å høre på. Det er i fuglefjellene, de kakler, og det er virkelig en fantastisk lyd å høre. Men i mørketiden så finner du alkekonger der som opptrer i små grupper. Du prøver å lyse på dem, så forsvinner de vekk. De prøver å unngå lys. Disse her, teisten, pleier å aggregere i havneområder under kunstig lys, og bruker det som lyskilde. Alkekongen prøver å unngå lyset. Og du kan høre dem, de opptrer i små grupper, de dykker, ser etter mat, når de kommer opp, så snakker de til hverandre, for å finne sammen i gruppa igjen, og så dykker de. Og så bruker de lyd for å kommunisere, for å holde sammen. Og de dykker, de er visuelle rovdyr, så de er nødt til å bruke synet for å finne maten sin. Hvordan de gjør det, det vet vi virkelig ikke. Men jeg synes i hvert fall det er veldig spennende. Jeg har nevnt dette her med morild. Jo mørkere mørketiden blir, jo viktigere blir biologisk produsert lys. Og vi ser det på tvers av de fleste dyregrupper som kan produsere lys. Vi finner ofte fisk aggregert i overflaten, enten som juvenile, dette er en liten polartorsk, eller egg. Både av fisk og andre dyreplankton. Så det ser ut at det er spesielt de høyarktiske artene som i stor grad utnytter den mørke mørketiden, mørkeste delen av mørketiden, til reproduksjon. Og da finner vi, som sagt, da både larver og egg. Ofte flyter opp under is eller samles opp i overflaten. Og akkurat det er et veldig viktig poeng. Men først bare avslutte her da med å si at den klassiske forståelsen vår av økosystemer i nord har virkelig blitt endret de siste årene. Dere kjenner sikkert alle uttrykket svart hav. Det passer virkelig ikke til mørketiden. Snarere tvert imot. Vi finner for enkelte organismegrupper mer liv i mørketiden enn vi finner i andre tider av året. Og et annet poeng som er veldig viktig, er at dette her er først og fremst noe som gjelder for den virkelige mørke delen av Arktis, altså Polhavet. Polhavet som er i veldig stor endring. Tenk bare på isen som endres. Vi har i løpet av de 5 siste årene hatt 3 rekordår med minimal isutbredelse. Hvordan det vil påvirke livet, det vet vi virkelig ikke. Men det vi i alle fall vet er at gjemt under denne mørke sirkelen, så er det prosesser og aktiviteter som vi til nå kjenner veldig dårlig, men som vi vet foregår. Og nettopp det, dette er det siste jeg har. Hvis vi tenker oss at den lyse flekken her er et eller annet havari i natten. Nå er dette faktisk en undervannsrobot med lys som vi har filmet og tatt bilder av inn i Ålesund, men tenk dere at dette her er en ulykke som har skjedd på sjøen i den mørkeste mørketiden i Arktis. Tidligere så ville jeg da si at ja, det er flott at det skjedde i mørketiden, for da er jo ingen organismer der, og de som eventuelt har blitt igjen, de er på dypet.
Nå vet vi, og nå kan vi med stor grad av sikkerhet si at rundt dette havariet, rundt det oljeutslippet i polarnatta, så er det ikke bare høy aktivitet, men du har en oppsamling, en aggregering av organismer i overflaten, hvor de kan bli eksponert for oljeutslipp, og ikke minst, du har en spesiell oppsamling og aggregering av larver og egg, som er spesielt sensitive, så tidlige livsstadier. Så et eventuelt uhell i mørketiden kan faktisk ha mye større konsekvenser enn eventuelle uhell andre tider av året. Og hvis vi begynner å tenke hvordan dette her henger sammen i Arktis generelt, så er det jo sånn at minimal isutbredelse, det finner jo omtrent nå, når det begynner å snø ute her nå, da er isen på sitt minste i Polhavet, rundt 15. september. Det er da det er minst is, og det er da det er størst anledning for fiskebåter eller oljeleting eller lasteskip å gå over Polhavet. Og inn i mørketiden. Jo lenger nord du kommer, jo tidligere starter mørketiden. På Nordpolen så har du kun en natt og en dag. Så polarnatta varer 6 måneder, og polardagen varer 6 måneder. Så etter hvert som du kommer nordover, så starter mørketiden tidligere. Og vi vet ikke i dag hvordan systemet kommer til å fungere i et fremtidig polhav med mindre is som åpnes opp. Det kan godt hende at vi også der finner dyreplankton som formerer seg i mørket og får aggregeringer i overflaten av egg og larver. Det vet vi ikke. Men vi vet i hvert fall at det skjer rundt Svalbard. Og vi vet at polarnatta er veldig sensitiv, og det utgjør viktige kunnskapshull for vår generelle forståelse av økosystemene i nord.